Vent litt, jeg prøver å fortelle deg noe. Du vet at lederskap krever en del spesielle sider. Hva skal nå det bety? Vel, bare det at... Altså, en leder må være sterk og modig. Hæ, jeg er sterk og modig. Og oppoffrende. Jeg er oppoffrende. Og rolig og høflig. Hvem sier jeg ikke er rolig og høflig? Kuppelhue! Hvem er kuppelhue, din klump? Nei, vær nå stille! Vent, hold an! Dere burde ikke slåss om hvem som skal bli leder. Nei, hjelpe meg. Samfunnets grunnvoller er i oppløsning. Jeg mener, det er bare logisk for meg å være leder. Æsj! Jo da, fordi onkel Reisende Mac har lært meg så mange forskjellige ting. Så mange eventyr. Det er det han har lært deg. Det er ikke sant. For eksempel så har han lært meg at man må tenke fort og ta bestemte avgjørelser når det er en krise. Og hvordan gjør man det? Ja, hva med den gangen da han møtte munnbrennerne? Det var spennende. Ja, det er sant. Disse vesene bruker merkelige rør for å tenne opp bål inni munnen på seg. Dette må være en ubehagelig og farlig vane, og enda tenner disse merkelige vesenene stadig på bålene sine. Det er åpenbart meget usunn for dem. Til slutt trodde jeg at en av dem mistet kontrollen over bålet sitt. Jeg hadde jo ventet meg en dypfølt takk, men sant å si gobos er munnbrenner en utakknemlig flokk. Rask og bestemt handling. Sånn er onkel Mac. For en fragel, hæ? Det er et eventyr. Det er det ikke. Vil dere to stoppe å krangle? Det store min, det er bare skraphaugen som kan rydde opp i dette. God idé. Ja, vi lar henne bestemme. Og men jeg vil bestemme om hun skal få bestemme. Jeg har allerede bestemt det. Nei, det får du ikke. Beklager, folkens. Vi kommer tilbake og spiser opp etter oss. Du vasker deg om morgenen, søler med litt skum. Da står den dumme pappaen, sier du er dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum. Du prøver spise frokost i en gryte, kom. Da står den dumme mamma, sier du er dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum. Du jakter på en fragel, redd så den er stum. Da gi den dumme pappa deg en jobb som er så dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum. Åh, denne melonkniven er jammel skylde. Sett den. Skal ønske jeg var den vakre unge gorgen som den magiske ånden viste seg for. Og så vil ånden si til meg: å, vakre gorg, du har vist deg verdig på alle måter. Du kan få hva som helst i universet. Ja, og så ville jeg se opp på ånden i undring, og jeg ville si: jo, mange takk, herr ånd. Jeg vil ha en ny melonkniv. Jeg tenker om ånden var her og bodde i et rom og lærte meg en annen sang som er ikke bare dum-di-dum-di-dum-di-dum. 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 Dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum-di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 
Dum forkjølelse. Jeg får ta en hvile.